Der kom den. Jeg bare lyst til å ta en liten sånn digresjon når det gjelder den revisjonsrisikomodellen, for det litt viktig å skjønne den. Dette er oppgave faktisk fra en eksamen på masterstudiet i Bergen, som røper litt om folk har skjønt modellen eller ikke. Altså, vi har revisjonsrisikomodellen, som dere kjenner til. Den her legges ut som en tre ila, da. Altså den på en måte legger ut i front rett på, som i løpet av forelesningen. Jeg kan bare prøve å dvele litt med den her. Dette er sammenhengen. Så står det, hva blir konsekvensen dersom revisor fastsetter revisjonsrisikoen til 0,05 og vurderer revisjonsrisikoen for vesentlig feilinformasjon til 0,10? Altså, vesentlig feilinformasjon, det er på en måte risikoen før revisor kommer inn og er produktet av iboende risiko og kontrollrisiko. Det skal vi se senere også i O-lista. Det er definert som et selvstendig begrep. De to til sammen kalles risikoen for vesentlig feilinformasjon. Det vil si at den her er 0,5, og så står det at han vurderer risikoen for vesentlig feilinformasjon 0,10, mens risikoen egentlig er 0,4. Men det han har vurdert opprinnelig da, det er den til 0,1, og da må jo oppdagelsesrisikoen ha vært 0,05. For å si ordens skyld, altså bare sette 1,0 der og gange med 0,1 her, bare for å ha alle tre, for å si det sånn. Slik at den her er da 0,10. Men så viser det seg at den her er ikke 0,1. Den er 0,4. Den er ikke 0,1, men i stedet så er den 0,4. Hva er konsekvensen? Hva er konsekvensen? Jo, konsekvensen er jo at revisor da egentlig opererer med en revisjonsrisiko på 0,2. Her skal det stå 0,05, selvsagt. Jeg begynte å lure her. 0,05 der, sant? Det er hva feil her. Her skal det stå 0,5. Sånn er det. Ofte ble mye krøll her nå. Han opererer her med fortsatt 0,5, og da får han opererende egentlig med en revisjonsrisiko, ikke på 0,05, men på 0,2. Altså, det ble litt krøll her. Han tror først at her er en oppdagelsesrisiko på 0,1. En risiko for vesentlig feilinformasjon på 0,1. Det innebærer at han kan sette oppdagelsesrisikoen til en halv, 0,5, for å oppnå en revisjonsrisiko på 0,05. Så viser det seg at den her er ikke 0,1, men 0,4. Hvis han da reviderer i like stort omfang som før, når det gjelder oppdagelsesrisiko, så medfører det at han egentlig opererer med en revisjonsrisiko på 0,2. Altså fire ganger så høyt. Og det gjør jo, altså, det gjør at han da gjør utilstrekkelig med substanshandlinger. Han måtte ha gjort mye mer substanshandlinger for å få den ned i hvor mye? Jo, den for å få den ned i 0,125. Hvis han hadde fått den ned i 0,125, så ville han oppnådd en revisjonsrisiko på 0,05. Så oppsummert, det står i løsningen altså, omfang vurderes ut fra en oppdagelsesrisiko på 0,5. Ut fra faktiske forhold burde oppdagelsesrisikoen vært satt til 0,125, altså en fjerdepart. Og det gjør jo at revisor sin bevisinnhenting blir mangelfull. For han skulle egentlig ha operert, for å komme ned i 0,05, skulle han ha operert med en oppdagelsesrisiko på 0,125, og mens han kun har gjort det arbeid som tilsvarende 0,5, og det vil jo si at han har gjort alt for lite arbeid. Så egentlig så opererer han med en revisjonsrisiko på 0,2, som er fire ganger så høy som han egentlig trodde at han opererte med. Så hvis han skal gitt den nye opplysningen, skal få revisjonsrisikoen til 0,05,
så må han få oppdagelsesrisikoen ned i 0,125, og det medfører jo da et mye større omfang av revisjonshandlinger. Ja, da legges den ut i fronter under det navnet som står øverst der, ILA, 3 ILA i løpet av. Ok, bare en sånn digresjon, for det er viktig å ha på plass den modellen der. Håper jeg ikke mistet hele den der. Ok, vi holdt på med leverandørgjelda, og vi så på den i forhold til femtrinnsraketten vår her borte. Vi var nå gjennom det med analytisk revisjon. Og nå ser vi de andre her da. Punkt 2, test av kontroller. For relevant internkontroll, bare se på vurderingen av kontrollrisiko, en overordnet revisjonsstrategi. Det er ikke så ofte man bruker test av kontroller knyttet til balanseposter, men kunne vi ha gjort det? Ja, vi kunne ha gjort det, knyttet til i hvilken grad de mottar, kommuniserer med leverandørene og mottar kontoutdrag for leverandørene og avstemmer med dem. Hvis de gjør det i stort omfang, så kan du sjekke at de fortsatt er flinke til det, og redusere din omfang av for eksempel utsendelse av leverandørforespørsler. Ok? Så står det innhent saldobekreftelser, kontoskrift for et utvalg av leverandører, basert på sånn og sånn. Leverandører notert under varekjøp, store leverandører ifølge saldo eller omsetning, og tvilsomme saldi. For hver leverandør forestiller en avstemning av leverandørens bekreftelse mot saldo i leverandørskonto og analyserer avvik. Kontroller leverandørskonto og se etter dobbeltføringer, like beløp. Det kan være snakk om dobbeltfakturering. Og her legger vi da, vi skal komme tilbake til dette med leverandørgjeld senere, eller utsendelse av leverandør saldobekreftelser. Men det vi gjør her da, det er altså bare å be om å få tilsendt kontoutdrag. Vi legger ikke ved noe. For det vi ønsker å få bekreftet er jo fullstendigheten. Sånn, vi er nå her på balanseposten. Altså hvis vi skulle hatt en oversikt her da, så blir det jo primær for resultatposten, det er jo da gyldighet, og sekundær er fullstendighet. Og for balanseposten så er jo primære fullstendighet og det sekundære eksistens. Så kommer punkt 4, periodisering, eller for balanseposten, verdsettelse. Da bare tar vi den her, dersom leverandørgjeld utenlandsk uttak, kontrollerer omregning til balansehagingskurs. Og så kommer da til slutt regnskapspåstanden eksistens. Kontrolleres gjennom kontroll av regnskapspåstanden gyldighet for motposten varekjøp. Skal vi gå over på varekjøpet da? Samme opplegg, samme rekkefølge. Beregn bruttofortjeneste. Dekningsbidrag så detaljert som mulig. Det har vi vært gjennom før. Foretatt test av kontroller for relevant internkontrollpunkt basert på vurdering av kontrollrisiko i den overordnede revisjonsstrategien. Det kan tenkes at vi har gjort. Og punkt 3 da, gyldighet. Velg ut en del posteringer fra hovedbok, og så gjør du samme nå som det vi gjorde foran under interimsrevisjon. Eller gjennom året. Akkurat samme transaksjoner. Så kommer neste, periodisering. Foreta et utvalg av inngående fakturer, hvorav en del store, like før etter balansehagen, og kontrollere dokumentasjon for fysisk mottak, pakkseddel, at det er medtatt som varekjøp i korrekt periode, overgang av risikokontroll. Kontroller arbeid med tilsvarende på lagerområdet. For det gjør du nemlig det samme. Jeg skal oppsummere litt det her, hva vi gjør hvor, eller hvor vi startet, hvordan, men det skal jeg komme tilbake til. Og så gjør du det samme også for en del kreditnoter, mottatt fra leverandører, om dem vedrører varekjøp for i fjor, og skulle vært på en måte redusert for i fjor. Og så går du også gjennom en del større utbetalinger etter balansehagen og bokførte inngående fakturer i januar året etter, og se om noen av dere vedrørte inngående fakturer som vedrørte forrige år og som ikke var bokført i korrekt periode. Du kan ofte gå gjennom også altså mappa for januar, og så se om det der er bokført
inngående faktura som skulle ha vært med i fjor. Det er også en meget relevant kontroll for kostnadsområdet. Sånn som vi hadde i fjordata på julebord og overtid og forskjellig sånt, hvor vi fant, ved å gå gjennom bilagspermen for neste år, fant vi en del inngående faktura som skulle ha vært med i fjor. Så står det, hensyn tar resultatet avstemning av kontoutdrag fra leverandørene dersom forespørsel ble utført per 31.12. Altså poenget er det at vi også da kan altså en saldoførsel leverandører dekker ikke bare fullstendighet, men også periodisering. Altså, vi hadde med den leveransen som leverandøren gjorde i romjula, den hadde vi med, men den ble bokført i januar. Så fullstendighetsmålsetningen var på en måte oppfylt. Vi hadde bokført den, men periodiseringsmålsetningen var ikke oppfylt, for den hadde faktisk utsatt bokføringen av en til januar. Og så kjenner vi til slutt også her, regnskapspåstand fullstendighet kontrolleres gjennom kontroll av regnskapspåstand fullstendighet for motpostleverandørgjeld. Begynner å skjønne tegninga nå. Dere ser jo at det er en systematikk i det hele. Ja, presentasjon og innhold. Kontroller dine reviderte poster og tall inn mot endelige årsregnskapet. Kontroller at de er korrekt presentert og regnskapspåstandene er oppfylt for alle, også for nødvendige opplysninger. Ja, det er på en måte du skal linke arbeidet ditt inn til årsregnskapet. Og det er jo for leverandørgjeld innmari enkelt, for der er jo sånn at det er bare en post, det er bare en konto. Og den kontoen stemmer med leverandørgjeld som du nettopp har revidert. Og da ser du at du finner igjen den i årsregnskapet. Når det gjelder varekjøpet, så vil jo konto varekostnad bestå av flere konti, flere varekjøp og også lagerendring. Så der må du jo ha en summering av de kontoene som da er med. Ja, jeg har bare tatt med her også noen eksempel på, skal vi se, så kommer det oppgavene etter hvert her. Ja. Også tatt med eksempel på sånne svakheter på innkjøpsrådet, og hvilke konsekvenser det kan ha for selskapet og for regnskapet, og hvordan du eventuelt kan håndtere det gjennom kompenserende revisjonshandlinger. Hvis betaling ikke er adskilt fra bokføring, så vil jo en vedkommende ha stor kontroll. Er det tilfeller der betaling er ikke adskilt da? Ja, det er mange tilfeller da. I små selskap så er det ofte at den som bokfører også er den som sitter med bankkontoen. Eller disposisjonsrett på bankkonto. Svært vanlig det. Hva gjør du da? Prøv å skille dem. I ett tilfelle så var jeg borte i en regnskapsfører som utnyttet det her. Han hadde både bankfullmakt og satt og følte regnskapet. Det han hadde gjort, mange år siden. Det han hadde gjort da, var at han tok en del penger ut av banken. Altså han gikk i banken og tok ut penger. Og så, hva skulle han gjort da? Jo, han skulle ført det mot seg selv, selvsagt. Altså det som skulle vært gjort, det var jo kanskje, jeg tenker balansen også, det er ikke bare statsregnskapet. Jo, la oss si noe. Han tok ut 10 000 fra banken, og det han skulle gjort var jo da å føre mot som en fordring mot regnskapsfører, eller som en reduksjon av mellomværet, for at han sendte jo faktura, en forskuddsbetaling. Men det han gjorde i stedet da førte mot eier. Måten det skjedde på var jo at det var en rekke kontantuttak som ikke hadde bilag på. Nei, det var eieren som hadde tatt ut de pengene. Og eieren har ikke tatt vare på uttaksbilaga. Så derfor førte vi mot eier. Men det godtok ikke revisor. Hva sier revisor da? Ok, vi må vite hvem som har tatt ut de pengene. Og hva gjør du da? Jo, du kontakter banken, for banken krever å oppbevare disse uttaks. Før så var det jo sånn at det var uttaksblanketter, så beholdt banken den, og du fikk med den. Hvordan gjør du nå? Du signerer elektronisk på en sånn greie. Men banken har jo den. Den forsvinner ikke, den arkiveres jo av banken. Sant? Og da var det jo bare å gå og hente, det var flere sånne uttaks her nå.
blir det 100 000. Ført mot eier, men hvem sin signatur stod der, tror dere? Regnskapsfører. Så egentlig det som skulle finne sted var jo en kreditering her, og så en debitering av regnskapsfører i stedet. Misbruk på grunn av at den hadde både bankfullmakt og bokførte. Og eier var som passesløv, følte ikke helt med på hvor mye mellomværet var. Var egentlig en rota litt. Så han oppdaget det ikke, men oppdaget det på den måten her, var innhentet originalene. Hva gjør man da? Hvordan kan man prøve å oppnå det her? Jo, det man gjorde var at man fikk kona til en eieren til å være den som hadde bankfullmakt og som satt med betalingene. Og regnskapsføreren ble selvsagt sparket, det sier jo seg selv. Og så overtok kona til en ansatte, var den som satt med og bokførte ut da. Eller betalt ut, for å si det sånn. Så det du kan gjøre, men hva gjør du da? Jo, altså hvis det her for eksempel belastes, altså alternativ, så kunne det her vært belastet innkjøp eller varekjøp. Hvis det var gjort sånn, og kom med falske fakturer for eksempel, og så si at ok, jeg har vært på byen og kjøpt masse råvarer, og det her er jo, jeg har betalt dem, og så før man tar dem ut av banken, så før man debet varekjøp. Da ville jeg slått ut på bruttofortjenesten. Det som også er vanlig er at du kan innhente kontoutdrag i stort omfang, og det som også er vanlig er jo å gå gjennom bankutskriften og si etter mistenkelig uttak. Altså er det tatt ut overført penger til andre enn kjente leverandører, for eksempel. Og dagens bankkontoutdrag er jo mye mer informativ enn den var før. Det er lett å se hvem det er betalt til, og hvem som er betalt til oss, og hvem som er betalt ut til. Kan jo også gransking av leverandørisk konti for dobbeltpostering, bokføring av kopier, ofte vanlig. Omfattet tester fra betaling mot faktura attestert. Og det som jeg gjorde da, jeg måtte jo sjekke mot dokumentet som det var betalt ut fra. Det var utbetalingsblanketten i banken da. Utbetaling på grunn av reskontro, dårlig kontroll med input, det er farlig. Bare, ok, skal vi se, nå skylder vi han 250 000, ja, vi betaler dem 250. Du må jo betale på grunn av de fakturene som bygger opp kontoen mellomværet på 250 000. Ikke bare ukritisk betale ut det som står der. Ingen etterkontroll av inngående faktura kan være en sånn svakhet. Fakturen kan være feil uten å bli oppdaget. Feil vareforbruk i regnskapet. Det man bør gjøre er å da stikkprøve fra faktura mot pakkseddelen, eller å stikkprøve fra faktura mot bestillingsseddelen. Det vil jo også gis utslag i en feil bruttofortjeneste. Men det er viktig at man at den kontroll at, og det er kjernepunktet i en innkjøpsrutine er jo nettopp den signaturen til innkjøpssjefen når han den som godkjenner signatur eller godkjenner inngående faktura, at den gjør den jobben skikkelig. Ja, så kan det også være originalfaktura blir ikke bokført bilagstempel i postmøte. Det nevnte jo ikke folk før. Feil periodisering der. Det kan være i små bedrifter så er det en vanlig måte å gjøre dette på å ha en sånn notere, ha en liste. Noen har bare enkel bok hvor de noterer alle inngående fakturer og så setter de en liste hvem de er sendt til og, for å komme tilbake til godkjenning. Hvem er fakturen hos nå? Og det burde vært gjort med mye reiseregning da, for eksempel. Hvem hadde fått den? Og så kaller man gjerne for en sånn på-huseliste. I store bedrifter, i ganske store bedrifter, så er det vanlig å bokføre en inngående faktura allerede når du mottar den, før du sender ut på godkjenning. Og da har du gjerne en speilkonto. Kall det gjerne mottatt, ikke godkjent. Inngående faktura. Mottatt, ikke attestert.
Det man da gjør, det at man bokfører, for eksempel får en faktura på 25.000 fra en advokat. Mottar den, debiterer her, kontoen går inn, posteringen går i null, da er den ute på huset. Når da fakturaen mottas, ferdig godkjent, da først belastes den kredit her, debit advokathonorar for eksempel. Med 25.000. Altså, dette er A ved mottak. Sånn, A ved mottak. Og belastning B når den er ferdig attestert. Hva vil den her inneholde da? Den nulles ut etter hvert. Og det som ligger igjen på en kontoen her, det vil da være det som er sendt ut på huset, men som enda ikke er attestert enda. Mottatt, men ikke attestert. Og det ville være en glimrende å gå gjennom hvorfor, hvor er den blitt da? Er det her inngående faktura som vedrører som skal være med i år? Så ville jo det i så fall være en utmerket måte å få med det på, for å si det sånn. Og få med alle kostnader på. I større bedrifter er dette ganske vanlig. Det blir jo litt ekstra bilag, men det er en fin måte å få det med på. Ja, så det er viktig. Dobbeltføringer, gransking av diskonto for dobbeltføring, analyse av bruttofortjeneste. Så kan det også være at det er ingen kontroll mot bestilling. Store faren med det er at der står det gransking av varelager, kan få mye ukrans på varelager. For at ok, du bestiller 100, så tenker jeg at leverandøren, nei, vi sender 120, vi får litt ekstra salg her. Send 120, så bare godtar du 120 og mottar 120. Men det kan risikere da, at det hopsoper på varelagret. Det blir ukurans i varelagret. Andre veien, hvis du bestiller 100 og får 80, så kan det jo medføre til flaskehals i produksjon. Plutselig har du for lite råvarer. Akkurat som jeg står hjemme og skal lage bacalao, så har du manglet en ingrediens. Eller annet rett. Ja. Og så er dette med ingen mottakskontroll. Fakturaen kan være feil uten å bli oppdaget. Feil vareforbruk. Det bør være stikkprøver fra faktura mot bestilling. Og omfattende innhenting av kontoutdrag. Den innleveringsoppgave nummer 1 går nettopp på det her. Jeg har bare lyst til å bare nevne kort den ISA 505. Den er jo ikke så lang da, men dere bør, ja, den er noen siden. Vi skal komme, det gjelder altså eksterne bekreftelser, vi skal komme tilbake til den senere, for dette gjelder jo egentlig, altså den ISA 505 heter eksterne bekreftelser, og den omhandler jo egentlig både saldoforespørsel til leverandører, og saldoforespørsel til leverandører, og saldoforespørsel til kunder. Og det vanlige er altså, vi skal komme mer detaljert tilbake til knyttet til kundeforspørsler, for der er det ofte sånn at du legger ved, ja, der er det på en annen måte, for der skal jo den bekrefte, men det var gitt en god eksamensoppgave en gang akkurat knyttet til den her, og det gikk ut på altså det som er viktig for dem her, det er at altså, når vi tar en leverandørforespørsel, leverandør-levegjeld, forespørsel der, så er jo målsetningen er fullstendighet, og da ber du, altså du ber om kontoutdrag. Og dette er jo en direkte link mot det grunnleggende, dette med revisjonsretning og oppbygging av metodikken vår, fordi at vi ønsker den leverandørgjeld, det er en kreditpost. Det er en kreditpost som vi da vil sjekke for fullstendighet. Og derfor ber vi om, bare om å få tilsendt et kontoutdrag. Vi gir ingenting. Vi bare ber dem sende oss det de påstår at vi skylder.
for på den måten å få oppfylt fullstendigheten. Når det gjelder kundefordringa, så er det en debetpost. Debetpost sier at målsetningen vår, det er eksistens. Eksistens. Vi skal bekrefte eksistensen. Det er også samsvar med modellen vår, sant? Derfor legger vi ved vårt kontoutdrag, altså det vi mener kunden skylder oss. Og da er det to måter å be om svar på. Det er en såkalt positiv bekreftelse, hvor vi ber den svare uansett om det stemmer eller ikke. Og så kan det være en negativ bekreftelse, hvor han kun responderer dersom det er avvik. Men det skjønner dere at det er lite egnet, det er lite til å stole på. For det kan være mange grunner til at han ikke svarer. Det kan godt hende at den er stukket av, altså. At den, det kan godt hende også at den er bare fiktiv, og, altså, og går til en ukjent adresse og forsvinner. Det kan være mange andre grunner til at ting stemmer, at han ikke svarer. Som er grunnlag for at han ikke svarer. Så derfor er det vanligste i praksis å legge ved en positiv bekreftelse, legge ved kontoutdrag, og så ber de svare tilbake uansett. Og måten å gjøre det på, det er å legge ved en frankert svarkonvolutt. Så enkelt er det. Frankert og adressert, ikke minst. Dette må du jo lure på det. Svarer folk på det her? Noen som har jobbet i regnskapsavdelingen en gang? Har fått en sånn en? Ja, jeg snakket med noen som i forskjellige klasser som jobber i regnskapsavdelingen. De som selv har hatt nytte av en sånn en, og kanskje vært revisor, de er innvei flinke til å svare på sånne. For de innser på en måte viktigheten av den som sender ut, og får bekreftelse. Og da er det veit, for plutselig neste gang, så kan det være dem som er i samme situasjon. Det kan kanskje være dem som setter pris på å få tilsendt en sånn. Noen har jo da dette i sin internkontroll, innmari som varig standardrutine, at man følger opp mellom hver og gjør det på egen hånd, og da blir, går jo, som jeg har sagt til dere, revisor til dekka bord, og kan bare slippe og kan bare redusere sitt utvalg ganske betydelig. Det som er sentralt her, det er på en måte at måten vi går frem på, vi kan godt finne en eksamensgave, og innmari godt formulert i forhold til å svare på det her, måten vi går frem på, samsvarer med den modellen vår, når det gjelder dette med kontrollretning. Teori om kontrollretning og motpostkontroll. Det samsvarer med det. Ok. Ja, det står litt om intern IT-kontroller på innkjøpsrådet. Det tror vi skal ta under IT-revisjon. Hvis dere ser bakover nå, så er det en del oppgaver her. Og det fire, det to oppgaver det står fire til på, det vil si at dem skal dere se på til neste gang, som er forelesning nummer fire. Og det er da oppgave to, den er relativt enkel og grei. Og så er det oppgave fire, som er en ganske omfattende systembeskrivelse, over to sider nesten. Nei, en side. Og som dere skal kikke på, skal dere svare på de spørsmålene. Det er mange spørsmål knyttet til, men det er en ganske god oppgave å komme inn i innkjøpsområdet på. Videre så kommer neste gang så står lagerområdet og kostnadsområdet på agenda. Og senest avtale har vi noe, senest fredag klokka tre. Eller har jeg sagt torsdag klokka tre? I hvert fall i løpet av torsdag eller fredag så kommer vi til å legge ut de forelesningsnotatene knyttet til lager og kostnadsområdet. Det vil si i regnmatt, jeg legger dem ut på torsdag. Så i løpet av torsdag så legger jeg ut dem som dere da bes om å ta med til forelesning om en uke, i tillegg til å ha sett på oppgave 2 og 4 i bakerste notatet her. Er det spørsmål? Det holder det her for i dag.
tidlig semester og sånn, så vi skal ha tatt igjen det manglende etter hvert, men vi har nå vært innom en del sentrale ting. Ok, men da sier vi bare takk for i dag.